kommer den. Der stoppet den. Der stoppet den. Det var ganske sinnssykt. Åh, skummen.
så er det greit å kjøre en annen runde. Og nå spurte skummene igjen. Det finns en børsteløs. Hæ? Det finns en børsteløs. Ja. Det betyder at det har ikke børster. Den kjører en annen runde. Nå er det siste runden. Nå tørker den. Oi, pappa. Den spinner mens den tørker. Den tåbørsten. Det er for at du skal få alt vannet ut. Nå lukter det vann. Pappa, jeg så den der type pipen dytte de børstetingene.